startet laksefiskesesongen i mange av elvene i landet. Som her i elva Naustad i Sunnfjord. I Naustad er den gode kriblingen tilbake. Det legger skjul på, du har jo lyst til å få fisk. Time etter time i elva. Men så... Kjennes ut en deilig fisk da. Deilig! Årets første vok 8 kilo. Det er jævla flott. Da er vi klare da. Så får han gå tilbake når han skal høre hjemme. Det der har du fortsatt ikke skjønt, sant? Han forstår ikke det. Han har for mye rovdyr i seg til å forstå den at han skal ut igjen, sant? På jobb? Ja. Tror du ikke du på jobb, jeg? Nei, jeg har ikke planer om det, men jeg er jo faen kjævass og moravind og helvete, så jeg jobber nå. Det er faen meg under 20. Det er helt sykt. Men det er jo ikke fiskepapper på grunn av noe ting. Helvete. Ja, det er helt kjempehelt. Det fete er det, så vil du gå fisk nå, og vil du plukke fisker og boer. Ååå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 å Det var jævlig kald i dag også da. Hvorfor er det da? Det er fette kaldt og kun snart for å se på noe. Ja, jeg fornå var piket på 8, ser jeg. Og så var det på 6 nesten. Fy, hvor deilig med... Hvorfor er det da? Det var jo jævlig fet. 2 minutter videre, fisk. Åh! Fy faen feit! Åh, det skal regne mye! Det skal regne mye fredag kveld og lørdagsmorgen. Ja, jeg vet det, det er gritt feit. Ja! Vi er mest da. Hvis det kommer altså mest, da kommer det 20 nesten. Åh, fy! Åh, nei! Åh, jei! Så du bare henter litt flya på deile kveldsveit. Signe alt. Det er for meg så signing. Deilig. Det er fett å få signe. Signe alt. Ja, nei, men sprekast! Ja. Ciao, ciao! Åh, fy, det ble deilig. Det er fett å sitte og holde på med første, nei, andre juni. Sildeflu, ja. Ja, sildeflu. Signet alt? Ja, medium sign. Da er vi offisielt i gang i Naustdal. Begynte med et sveip i går kveld etter landet, men da er vi i gang. Ny dag. Sol. Sol, vind og lite vann. Ikke deilig forhold, men funker lel. Deilig å fiske. Ja, nå skal vi bare jobbe. Fiske nå når det er fjære. Og så tenker jeg kanskje å kjøre en liten dykketur etterpå hvis det ikke skjer noe.
her. Det er deilig her, vet du. Du reiser inn. Vel? Å, fy deilig. Å, fy kjærlig. Å, fy, dette er fett. Går det ut da? Mm. Jeg er så blenket til stedet ditt. Kaksa fisk. Den er deilig, kjører du. Må jeg ikke ut på da? Der, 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 du må ikke gå rett ned, du må ut på grønne. Ja, det var helt for jævlig. Kom da. Jeg tar med deg en drit av kamera.